ingen kom. Jag sov om ett vän jag lagt om. Men vi var borta. Vi och byens mur. Jag satte mig på tricken alleine. Jenter med plastblomster i håret stod still på mackan. I utslitte strømpebukser. Spjæra på låret. Revna i livet. Blod på knærne. Bobbjakke deres rande null. Regn og søvann. Neonskyltet gliste. Rusa 15-åring. Arvet rik onkel. Brak bort alle pengene. Trikken raste av gårde. Flykta. Et blåfrossent leddyr presset seg fram mellom mennesker som lå blant knuste flasker, pappspader og plastbestikk. Kyllinglår, vinerpølser. Kokt illa, kverna, kjøtt, nyrunka likhaugen vokste like inn i himmelen. Og på toppen av fjellet satt måkeflokken og dro seg over luft og en flaske rød sprit. Lyset taus. Hadde jeg hatt en fyrstykk? Hadde jeg dotta på neste stopp? Tenn på massegrava og sett den brenne opp! Hei! Men vi har enda 100 år igjen. Vi har 100 år igjen. I hvit trøye, nakne bein, bare føtter. Skjønne, dratt med inn under et tre. Faen eller, vil ikke se, vil ikke vite, vil ikke høre om det. Neonskiltet glising. Gråtasser, ranet og voldtok 15-åring, drakk bort alle pengene. Lyset taus. Kofta til å bli skjulta. Han ble hatt en fyrstykk. Men vi har enda 100 år igjen. Vi har 100 år igjen. Det var fordi jeg var redd. Øynene deres. De gløda ikke. De brant. Ikke et overskjønt dyr. Hjelpesløs. Forvirret krabbet jeg rundt i gruset. Her er det som hadde fått øye på meg. Mitt første stund. Jeg reiste meg opp. La på sprang. Den som er fortapt må da vel få løpe. Bare føtter. Nakne bein. Skrike jaga gjennom naturen. Mot byen og skalla huet i sotkledd glass. Ansiktet som så seg selv i glasset så på meg. Munnen var lik som barnen åpen. Øynene fisket ut. Hendene tok meg igjen. Voldsomt rundt nakken. De stirret på meg. Måkene med mørke blikk. Skrit på svarte flyvere. Krigere i kamikaze-regn. Jeg stod alene. Mellom alle mine streker. Jeg ropte! Ingen kom! Men vi var borte! De og
levende lik. Døden er ikke et liv, det eneste absolutt. Skjærer du I deg? Det rus. Med møkkende blod, slitt, kvitt. Ingen kom! Det eneste absolutte. Blir til grus og stein. Støv jeg børster av meg. Lyset taus. Løfta til å bli kjøpa. Paranoia som faen! Give me tiger. Wow. More sexy. Beautiful. Et dameblad kom for å snakke med meg. Jeg spurte om det ville ha kaffe. Hun takket nei. Du tok meg med. Målte. Telte. Og stelte meg. Klippet håret kort. Ga ansiktet farve. Lærte meg. Å gå. Hold meg. Tynn. Rundt livet, bryst og lårene. Det var lett. Jeg satt på stoler, krakker og senger, skrabbet naken i og bassenger, lå på gulv langs tak og vegger, mange sider intervjuet, fotografert, veggene lilla, gardiner rød, gulvet malt I en mørkere farve, på en stol midt I rommet, med hver arm på hvert stolene, beina I kors, sort skjole, det sto så alle kunne se, Bordeaux, Dody, Sex Kit, Love Bunny. Jeg vet ikke hva jeg har gjort for å fortjene dette. Skar redde ut! Ansiktet som så seg I speilet så på meg. Munnen var lik som var den åpen. Øynene visket ut. Hendene tok meg voldsomt rundt nakken. Hvorfor kan jeg ikke gjøre det av med deg? Hvorfor vil du ikke la meg være I fred? Om natten var du over meg igjen! Dere meg! Ro I meg! Rev og slet I meg! Dette slutten, spør jeg! Dette slutten, svarer jeg! Farvel til vi ses, sier jeg! Jeg vil ikke kjenne deg igjen om vi treffes, svarer jeg meg! Ansiktet ditt likt det alle andre har. Det ikke noe annet å kjenne deg på. Men jeg vil ikke ha det! Kvinnekropp! Mannekropp! Kvinnekropp! Mannekropp! Ansiktet skjønte, rømte, gjemte seg! Nakne kropper brettet seg ut foran dem mens de ropte, skrek, klynket, ynket og midt blant dem! Stod du og visket. What I would do if I saw you naked.
I would stare. Bite my lip. Awkwardly leave. I don't know. Would I date you? Yes. No. Maybe. If we took a picture together, would it be chilling? Thrilling. Whispering. You should be mine. You should be mine. Nedskilte grise. Anorektisk ungdomsmodell. Knuse pilleglass på akuten. Skar seg opp på skåra. Lyden rysta. Lyset taus. Lufta til å bli syka. Hadde jeg hatt en fyrstikk, hadde jeg gått av på neste stopp. Tent på testen. Sett den brenne opp. Værste dagen I året! Bunadsfølge toger opp bak røde, hvite, blå borger. Løfter sine bleike skinn mot sola. Bla, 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 bla! Sparker råttene som ligger, kryper, ber og tigger. Tråkker de skriker ut av seg mens de synger Aldri mer 17. mai! Aldri mer 17. mai! Og aldri mer sjømat! Og folk som ikke vasker opp etter seg! Jeg trekker skjerfet oppover nesen, går bort derifra, snur ryggen til byen og går ned mot fjorden, setter meg ned på en benk og ser ut over vannet. Mens jeg sitter slik, det jeg får øye på et skip. Svartkledde soldater hopper over bord. Svinger sine batonger gjennom luften, mens de marsjerer opp mot rådhustrappa. Drar klærne av de som ligger og sover der. Slår med! Pisk! De hjelpeløse forvirrede som krabber rundt på steinene. Neonskilte griser! Stormtropp ranet og slo I hjel uteliggere. Drakk bort alle pengene. Lyden rysta. Lyset taust. Lufta til å bli syk av. Hadde jeg hatt en fyrstikk, skulle jeg gått av på neste stopp. Tent på invasjonen, sett den brenne opp. Men vi enda 100 år igjen, min venn. Vi har 100 år igjen. Kolonner av svarte biler I sakte fart drar forbi. Stopper ikke for å se de hjemløse. Rotløse. Hjelpesløse. Henges opp I et tre. Naken, rødmende. I jernslått kropp. Beisene drives nådeløst framover. Mettet mørk og innstendig som røyken fra pipene I edderkoppnettet som spinnes over, under, gjennom. Skyte med bly, slå hardere. Kvinner som aborterer. Homoer som provoserer. Så spiller de ut av beistene sine mens neonskilte griser. Rusa politiker, arvet rik velferdsstat, drakk bort alle pengene. Du kan ikke løpe fra det. Partinåla på brystet, korset I halsen. Bent Erlend slag rundt nakken. Hei, det jævla systemet vi lever I. Jeg ikke kommunist, men... Kommunisme ikke bra det heller. Kapitalisme! Kapitalisme klasseskille og hele det helvete der! Control, control, control! At en eller annen idiot som startet Deli De Luca skal tjene penger. The good is the greatest happiness for the greatest number. Hæ? Hør da! The good is the greatest happiness for the greatest number. Hei! Jeg ikke kommunist, men jeg ikke misjonær heller, ok? Ferdig da! Øy, hva da ferdig? Makta gir oss våpen for at vi skal skyte hverandre I hjel. Det for jævlig! Det plager meg, river meg stykker, skriker så hjerteskjærende. Hør du! Hadde jeg hatt en fyrstikk, skulle jeg fyrt beisen opp, sette dem smelte bort! Men vi har enda 100 år igjen, min venn. Vi har 100 år igjen. Jeg roper! Ingen kommer! Jeg ser meg om etter vennen jeg lagt opp! Men de borte! De og... Jeg går hjem, setter meg på sofaen igjen, og det lukter... Kylling! Melk! Kløvetsuppe! Dusjforhenget drypper! Skoene henger til tørk! Vaskemaskinen går I stykker! Fluene surrer! Dørmatte! Dobørste! Ekstra tannbørste! Det ringer på! En! To! Fire ganger! Vet ikke hvem! Åpner ikke. Neonskilte griser! Tilstander I boligstrøk! Ungdommer og sivilsnut I full slåsskamp!
Hver natt, alene, med gatelyset i spenn mellom bygningene, lukker jeg øynene. Og jeg lukter kylling, melk, rødbetsuppe, dusjforhenget drypper, skoene henger til tørk, vaskemaskinen har gått i stykker, kjøleskapet durer, fluene surrer, dørmatte, dobørste eller ekstra tannbørste. Det ringer på! En! To! Fire ganger! Vet ikke hvem, åpner ikke. Sitter i stolen i mørket, i lyset fra gatelysene, mellom bygningene. Hele verden gliser! Småbarn i bleier selger dop for mafian, tar overdose på spenna. På papiret ser alt så enkelt ut, men du vet ingenting, du vet ingenting. Sover ikke på natta. Frustrasjonen er at det er ingen å snakke med. Det er bare ingen å snakke med. Jeg roper! Ingen kommer! Jeg ser meg om et vennelag gå, men de er borte! Det skriker så hjerteskjærende. Hører du ikke? Dag og natt. Paranoia som faen. Jeg trenger en forandring. At noe skal skje. Men vi har enda 100 år igjen, minne. Vi har 100 år igjen. Tusen, tusen takk til skuespillerne fra Asfaltpuls. Takk for at dere kom. Det passet kjempefint inn også. Så takk skal dere ha for en veldig...